kan vi få opp Irene Halvorsen, du er sjefredaktør i Nasjonen, og Botil, du kan også komme, Botil Nordsletten, du er sjefredaktør i Bondevennen. Nasjonen er jo da rett og slett en riksdekkende avis, Bondevennen. Her var det skummelt, enten er det for lite lyd eller litt for mye. Skal vi se hvis vi står litt lenger bort her, kanskje, i forhold til hvordan er det nå? Yes, vi prøver her. Så det, du er jo riksdekkende. Oi, oi, oi. Dette var skummelt. Det er humlingen, ja. Nei, vet jeg ikke. Så vi prøver en gang til, hvis vi står kanskje litt foran her da. Hvordan funker det nå? Er det bedre nå? Ok. To damer som har kommet hit for å være med på denne frokosten. Den ene kommer fra... Ok, da prøver vi det. Du har vært sjefredaktør i 1,5 år, snart 2. Og det samme har du vært i Bondevennen. Nasjonen er en riksdekkende avis, mens du holder til på Jæren. Og der er det vel, er det 40, eller, hvordan går dette her? Nei, dette går ikke. Den må av. Nå tar vi kortet, så prøver vi å ta den av. Så prøver jeg den. Hvordan går dette her? Nå må jeg ta smid i huset, at det ikke skal funke. Det er jo litt, snart. Kan prøve denne? Ja, vi gjør det sånn. Det er jo veldig festlig da. Sånn. Så vi begynner på den igjen. Vi begynner på den igjen. To damer som styrer hver sin avis. Når man sitter og følger med i det daglige nyhetsbildet, så får man ved seg veldig mye mer enn mange andre som på en måte får det sånn litt tilfeldig. Og du, jeg skal begynne med deg, for du er jo den minste her. Når det gjelder antall abonnenter, hvor mange har dere i Bondevennen? Vi har 6000 abonnenter, og så går det på rundgang over tunet, så vi regner med at det er 10-12 000, inkludert forvaltninger i Oslo, som leser Bondevennen. Så opplandet vårt strekker seg for øvrig fra Telemark langs kysten opp til Sunnmøre, men hovedvekter på Jæren og Rogaland og Agder. En tradisjonsrik avis, er det 100 år gammel? Ja, vi fyller 120 i år. Still going strong. Og du har vært sjefredaktør der i 1,5 år og kommer fra Utenriksdepartementet. Det stemmer. Jeg har en fyldig landbruksfaglig bakgrunn i sikkerhetspolitisk avdeling i Utenriksdepartementet. Det kan komme til nytte når man tenker på landbruk og klimaendringer. Og så er det deg, Irene Halvorsen. Du kommer fra Dagsavisen og har bestyrt Nasjonen i 1,5 år. Ja. Botil, du, vi snakket litt i går også, men du ser jo fra ditt utsiktspunkt på Jæren hvordan klimaendringene fører til trøbbel for mange bønder. Kan du forklare litt om det først? Altså, i hvert fall litt at jeg begynte i Bondevennen, så hadde vi jo et helt eksepsjonelt år i fjor, hvor det regnet uavlatelig, med det resultat at mange bønder ikke kom seg ut på jordet for å ta til og med første slåtten. Noen kom ikke ut for å ta andre eller tredje slåtten. Noen kom heller ikke ut for å spre gjødsler, som da hopet seg opp i løpet av sommeren ut på årgrannet, med det resultat at det gjødselkommende nå renne over. Våren lar vente på seg, og det er ganske sprengte kapasitet rundt forbi. Så kan du diskutere hvorvidt det var et eksepsjonelt fælt uår, eller om det var klima. Men det jeg tror skjedde i fjor var at lyset gikk opp for en del folk, der en så at om det så er et uår, så kan vi ikke leve med dette her på sikt. Det gjør noe med måten vi dyrker på. Så det satt i gang en del tankevirksomhet i hvert fall. Og så får vi håpe på en bedre sesong i år. Men ikke bare tankevirksomhet, men også mye diskusjon, vil jeg tro, rundt dette i Rogaland også. Ja, absolutt. Det finnes ikke en konferanse, landbruksfaglig konferanse nå som ikke heter grønt skifte, et eller annet utfordringer og muligheter. Så det er definitivt noe det blir snakket om, i tillegg til det som Hedstein nevnte av tiltak som er underveis. Så er det deg, Irene Halvorsen. Du jakter jo landbruksnæringer fra Oslo. I hvilken grad opplever du, der du sitter, at næringer på en måte har tatt innover seg at det her må også de bidra og gjøre noe, og omstille seg? Ja, det har de jo helt opplagt tatt inn over seg, fordi det, og ikke bare konferanser som det er veldig mange av, men poenget er at det pågår en lang rekke prosjekter, både forskningsbaserte for å ha større kunnskap, rett og slett, men også tester på alt fra sammensetning av fôr,
Man tester for eksempel nå om hvis kua tilføres mer kull, om det kan binde metanutslippene, eksempelvis. Det bare ett av mange, mange eksempler. Så jeg opplever helt klart at norsk landbruk i vesentlig grad har tatt innover seg behovet for oss både å endre seg, men også å vise fram de betydelige positive sidene, bærekraftpositive sidene som ligger i norsk landbruk i dag. Fordi det, en ting jo, jeg vil jo aller først si tusen takk for at du kom, og jeg synes det en god rapport fordi den viser kompleksiteten. Men jeg mener også at det viktig å tenke på liksom, nettopp den biten av kompleksiteten med etikk, bærekraft, klima, bruken av norske ressurser. Fordi ja, vi må kanskje redusere kjøttforbruket, men da det jo ikke irrelevant hva man bytter ut den maten med. Og hvis den norske kjøttproduksjonen går ned, og vi fortsetter å importere mye, så er jo ingenting tjent for klodens klima i det hele tatt. I tillegg så er det jo sånn at, kunnskapen, grunnleggende kunnskap hos forbrukeren om mat, om matens næringsstoffer, og om hva som er fornuftig å spise når, er blitt veldig lav. Sånn at for eksempel hvis du skal bytte ut kjøtt, så bør du jo da absolutt gå til liksom, norske rotfrukter eller ikke sant, kortreist mat som faktisk krever lite både transport og produksjonsmidler. Men i stedet så har du veldig, veldig sterke forbrukertrender som da sier «Nei, vi bør ikke drikke kumelk, men mandelmelk er kjempebra». Ja, mandler er jo en nydelig nøtt. Men den krever altså vanvittig mye vann for å produsere mandler. Og det samme med sojamelk, sånn at forbrukertrendene her treffer ikke helt, vil jeg si, på de bærekraftsutfordringene. Og behovet for reell kunnskapsbasert merking og informasjon om hva, liksom, hva som har vært veien da, fra jord til bord på maten, det tror jeg er veldig viktig. Avokado, betydelig miljøversting. Men veldig mange vegetarianere, eller fleksitarianere, som er en ny by, bytter ut for eksempel geitekjøtt med den type mat. Sånn at jeg tror at det, liksom, det mange ting som må på plass her. Ja, bøndene og samvirkene og matindustrien og dagligvarerindustrien må jobbe grundig med forskningsbasert kunnskap, sånn at vi vet mer om hva vi kan gjøre. Men så må vi også få opp forbrukerinformasjon som også kan motvirke litt sånn dille, da. Hva mener du med det? Nei, det er jo rødt kjøtt, det er nok så åpenbart at fotavtrykket på det er veldig stort. Men egg for eksempel, da, som er en stor diskusjon knyttet til dyrevelferd, så har vi stor eggproduksjon i Norge, hvor vi ikke har noe salmonella. Det er helt unikt i hele verden. Det er en vanvittig flott proteinkilde. Men der er det liksom forbrukertrender som kanskje kan bevege seg vekk fra, fra forbruk av norske egg, for eksempel. Så jeg tror at det må veldig mange ting. Det er helt enig i innledningen her, at alle ting må samvirke, og alt henger sammen med alt, som Gro Harlem Brundtland i sin tid sa. Hva tenker du om dette som egentlig er litt kunnskapsfull, da, eller kunnskapsløshet blant forbrukerne? Man kan ikke nok til å fatte de gode beslutningene. Hva tenker du om det, Botin? Jeg er jo helt enig i at, altså, at folk går i retning av eda mer grønt, og kanskje mindre kjøtt på sikt. Altså, enn så lenge så går jo kjøttforbruket faktisk opp. Men at folk ønsker å ete mer grønt er veldig bra, men det gjør jeg selv personlig da, men jeg kjøper ikke utenlandske frukt og grønt. Jeg vil ikke ha det. Jeg må bøye av og kjøpe en lime og en avokado i ny og ned, men skal du erstatte det og få en skikkelig klimagevinst av det, så tenker jeg at du langt større grad må satse på det potensialet, det betydelige potensialet som ligger i å dyrke mer frukt og grønt her hjemme. Så ja, det er en del forbruker griller ut og går der. Men tror du folk hadde endret vanene hvis de fikk mer kunnskap? Ja, altså, kunnskap er aldri et onde, så absolutt. Men her ser jeg også en utfordring for landbruksnæringen, for at de trendene som kommer, enten det er veganisme eller fleksitarianisme, eller hva det nå skal være. Jeg ser ikke at landbruksnæringen og den norske landbruksnæringen er helt klar til å svare på de voldsomme trendene og kreftene som kommer.
voldsomme trender og voldsomme krefter? Nei, jeg tenker at talet på veganer, for eksempel, øker der ute. Folk som... I Europa? USA, for eksempel, Storbritannia. I Asia har det jo alltid vært mange, men som trend så vekser han stort i USA og Storbritannia. Du har, og det går også over i dyrevelferdsspørsmål. Det finnes sterke dyrevernsorganisasjoner som vil kvitte seg med ull, og heller gå over til såkalt veganske ull, hva enn det er. Så hvordan norsk landbruk svarer på de trendene, var det jeg mente, det blir et interessant spørsmål. Og det er meget taleføre folk det snakker om blant vegetarianer og fleksitarianer osv., så det må en være forberedt på, og ha et norsk svar på. Ola Redstein, du kan også komme opp, for jeg tenkte vi skulle gå over på det som har vært hovedkonklusjonen i rapporten til Anders Bjartnes. Du kan bare stille deg der. Og det går jo på dette med forbruk av kjøtt. For det kommer det til å komme store diskusjoner om fremover uansett. Og i vår rapport så foreslår Fremtiden i våre hender tre tiltak for å få bukt med forbruket av særlig rødt kjøtt. Og det er jo for det første å innføre forbud mot at butikkene kan selge mat med tap. Da kan vi få bukt med dette juleribbesalget, der det koster 19,90 for juleribbe før jul. Noe som egentlig er så borti staur og vegger fælt, at man burde nesten ikke kjøpe det. Så spørsmålet er, hva tenker dere om et sånt forslag? Er det realistisk? Er det virkningsfullt å gjøre noe med dette? Innføre et forbud mot... Forbud mot å selge med tap? Nei, det kan jo være skikkelig dumt. Det er jo lurt å selge med tap når du selger noe som holder på å gå ut på dato, nedsatt 40-50%, som vi så bilder på her i sted. Så litt sånn typisk fremtiden i våre hender, de tenderer til å ha sånn quick fix varianter, og de er sjelden særlig bærekraftige. Så det er den organisasjonen som jeg synes tar alt for lett på dette temaet. Men hva tenker du om dette med at man kan kjøpe juleribbe til 1990 på butikken rett før jul? Nei, det synes jeg jo er en skikkelig uting, og jeg synes det er sånn, hvordan dagligvarekjeder priser, plasserer og presenterer produkter har en enorm påvirkning. Vi kan prøve å informere forbrukeren ganske mye uten å nå fram så sterkt som man gjør de 30 sekunder, 15 sekunder som du bruker når du velger et produkt i disken. Og når vi tillegger oss en sånn atferd at vi skal kjøpe ribbet for 1990, og vi er fullstendig død i valgøyeblikket. Jeg blir fortvilet når da, der kan det ligge en ribbe som kommer fra et sted i Europa, hvor rett og slett de bruker 50 ganger så mye antibiotika i sin matproduksjon som i Norge. Og så kommer den da superbillig til Norge. Det er fullstendig meningsløs konkurranse hvis målet er å gå etter mer bærekraft, gitt de enorme utfordringene som er da på mattrygghet, som er en dimensjon av bærekraftsinnholdet, som man ikke kan se bort fra når man diskuterer klimautfordringer. Så har du dette med avgiftssystemet, og det er jo egentlig ganske fiffig, fordi at man kan bruke avgiftssystemet og si at det man vil ha mer av, det kan man gjøre billigere, og det man vil ha mindre av, kan man gjøre dyrere. Det gjør man jo på mange andre sektorer også i dag. Så spørsmålet er, ville det vært en idé å for eksempel differensiere momsen da? Gjøre det dyrere med kjøtt og veldig, veldig mye billigere med grønt og frukt? Det er også et forslag fra Fremtiden i våre hender. Hva tenker dere om det? Altså, jeg synes jo, for min ståsted, at en kjøtt er for billigt, sånn som det, og bonden kunne godt fått mer betalt for det, og ja, frukt og grønt er for dyrt, eller blir i hvert fall opplevd for dyrt. Altså, man må jo huske på at gjennomsnittsnordmannen bruker vel 11% eller noe sånt på av lønningen å si på mat. Det er ikke mye, særlig ikke gitt den fantastiske kvaliteten vi har på i hvert fall den norske maten. Men av alle de forslagene som har kommet fram i rapporten deres, som jeg alltid synes er interessant og gode, så tenker jeg at løsning og en plass der fremme må bestå av litt av hvert, egentlig. Og så har vi akkurat begynt på en prosess, og rapporten snakker jo veldig mye om behovet for mindre kjøtt, og det tenker jeg skal bli en ganske lang og høylytte debatt med norsk landbruk. Ikke minst gitt at vi er et grasland, hvor 2/3 noen plasser av de 3% av dyrkbare mark med det er best egnet for gras. Det er et spørsmål sammen, men jeg har bare lyst til å si at jeg er helt enig med Botelli at det kommer til å bli en høyere diskusjon, men det er åpenbart at avgiftsgrep har stor betydning for forbrukeradferd. Det vet vi jo.
Samtidig så det også andre typer rødt kjøttproduksjon som vi kunne ha endret forbrukertrendene knyttet til, for eksempel til kje, som jo altså geita er jo det eneste dyret som kan omdanne kratt og alt vi andre som vil ha utsikt ser på som søppel til delikatessemat. I tillegg så det kanskje et av verdens morsomste dyr. Så vi må jo liksom, ikke sant? Hva de komparative fortrinnene for Norge som nasjon, ressursmessig, produksjonsmessig? Hva kan vi gjøre for å gjøre dette bedre? Og hva kan vi også gjøre i hele verdikjeden, politikkjeden, for at produksjonen og forbruket mer bærekraftig totalt sett. Så den diskusjonen jo både viktig og interessant. Altså du tenker at det viktig at man ikke sier kjøtt under ett, men at man sier kjøtt som har stort klimafotavtrykk og kjøtt som har mye mindre klimafotavtrykk? Det forskjell på det. Ola? Ja, og så tror jeg vi må nærme oss den internasjonale dimensjonen. Det ikke riktig at bønderne i Ryfylke som produserer tomater skal bli utkonkurrert av tomater fra Italia, som produsert med slaver og et høyere klimaavtrykk. Det ikke riktig. Og vi er nødt til å bidra til at handel med mat over verden utvikler seg i en sånn retning at man får produsert mer av det man ønsker og mener riktig, og ikke det stikk motsatte. Det ingen kraft som sterkere inn i økonomien enn de internasjonale handelsavtalene, fordi de legger en premiss for hvordan spillereglene skal være. Og per i dag så det bare én ting som gjelder i konkurranse på mat, og det å produsere billigst mulig, stort sett for enhver pris, og det får en stor betydning for hva slags type produkter forbrukeren til syvende sist får velge blant. Jeg har bare veldig lyst til å si at det finnes jo liksom teknologioptimisme som mulig å fokusere på, da. For eksempel når du nevner tomater, fordi at ingeniører oppsagt fra norsk oljeindustri har for eksempel utviklet drivhus som nå da helt klimaneutrale, hvor man kan produsere tomater i kalde Norge helt klimaneutralt. Så det jo mange interessante grep på gang som både reduserer sprøytemiddelbruk og demper fotavtrykket for vår matproduksjon. Vi skal ha et spørsmål fra salen, men vi skal ikke helt slippe dette med hva som har skjedd med oss nordmenn. Jeg bodde i Tyskland på 80-tallet, og der kostet en kotelett mellom 10 og 13 kroner, hvis jeg skulle ha det til middag. Det koster det i Norge nå, men jeg tjener jo ca. 7-8 ganger så mye, eller de fleste, som jeg gjorde da. Jeg var litt sånn fattig student, og jeg synes jeg hadde råd til det da, og nå det så billig at det nesten føles litt skammelig. Hva som har skjedd med nordmenn rent sånn oppe i huene våre når det gjelder hva man skal betale for god mat? VGs matbørs har veldig, veldig stor betydning for nordmenns syn på hva som billig og dyrt. Og hvis jeg skal få spissformulere litt, så mener jeg at det faktisk litt sånn at vi vet prisen på alt, men ikke verdien av noe. Det dypt alvorlig for vårt samfunn. I Frankrike så kjører de tosevenen sin, eller mopeden sin, til det lokale slakteriet og kjøper den feiteste, fineste, dyreste biffen de kan få til helgen. Ikke stor. Liten, men veldig dyr. I Norge kjører vi den feiteste, dyreste bilen til Coop-en og kjøper det billigste kjøttet vi kan få. Det rett og slett ganske sprøtt. Vi har veldig, veldig høy betalingsevne i Norge, og vi har fått en veldig stor forskjell i befolkningen på betalingsvilje for god og bærekraftig mat. Hva tenker du om det, Botil? Nei, jeg jo helt enig i den altså, muligens det et klassespørsmål. Jeg ser også hvordan vi snakker om mat som, altså nye trender, fjonge ting som koster, blir ofte litt sånn ledd og kjimsa av. Heller enn at en ser på kvaliteten på det en faktisk får igjen. Og så ser jeg også hvordan dagligvarene fronter sine varer som det skal være kjapt, det skal være billig, du skal på fotballtrening, du skal ha fôr. På en måte. Så den måltidsopplevelsen som blir snakket om veldig mye og luftet frem i visse kretser, den gjelder ikke hverdagsmaten i like stor grad. Det skal være kjapt, det skal være greit, og da det som regel ikke alle de andre gode kvalitetene som kommer med. Da.
Det kan du kommentere, Ola, mens du som ville ha et spørsmål kan komme frem, så vi får det med på filmen også her. Kom igjen. Jeg har lyst til å trekke frem et poeng, for det ble stilt et spørsmål retorisk her i sted. Liksom, hva våre fortrinn, hva våre komparative fortrinn i en verden som skal da bli mer bærekraftig? Og det det vi tar utgangspunkt i landbruket. Og det har vi summert opp. Altså, de fortrinnene som vi skulle gjerne ønske var skikkelig lønnsomme for norsk landbruk, og sånn sett retningsgivende, det at vi bruker veldig lite medisiner. Minst av noen, så vidt vi vet. Vi bruker veldig lite sprøytemidler, også veldig bra. Vi har desidert den beste, eller blant de beste, avhengig av liksom hvor vågen man skal være i formuleringene. Men en skikkelig god dyrehelse, altså dyra friske, det også plantene. Og når du skal ha helse som en viktig substans i bærekraftsmål, så det ingen bedre forutsetning for god helse til folk, en god helse hos planter og dyr. Og så i tillegg så har vi tross alt et moderat klimaavtrykk på den produksjonen vi har, så vi ikke av de verste i verden. Og så har vi en transparent, åpen, gjennomsiktig verdikjede som det vanskelig å gjemme seg i. Det de tingene som bra med det Norge har bygd opp gjennom sin matproduksjon, og som vi kan dra videre. Og vi har i tillegg lært oss å produsere mat på et marginalt ressursgrunnlag, fordi vi ligger i nord, vi har et litt sånn klønete land i forhold til å drive på med matproduksjon, så vi har blitt gode på å produsere effektivt under vanskelige betingelser. Og Furuvik, som viste opp hvordan verden blir her i fremtiden, han viste en verden som får behov for å bruke landbruksarealet i mye mer marginale, med mye dårligere ressurs, eller klimatiske eller produksjonsforhold enn det vi noen gang har hatt før. Så vår kompetanse, den måten å drive matproduksjon i Norge, det noe som verden kan lære en god del av, og spesielt på dyrehelse. Og det ser vi jo konturen av. Norge har blitt, den lille organisasjonen Norsvin oppe på Hamar, har blitt en del av verdens nest største eksportør av svinegenetikk i verden, på grunn av at vi har det dyrematerialet som helt, helt unikt. Da kan du komme her og stille et spørsmål. Ja. Men gjør det kort. Bastian Hoffmann, landbruksavdeling hos Fylkesmannen i Holland, blant annet ansvarlig for økologisk landbruk. Og det som mitt stikkord, hvorfor økologisk ikke blir nemlig det eneste ord, fordi der ligger det innenfor de prinsippene å dyrke bærekraftig, produsere minst 20% av fôret selv, for eksempel det gris eller høns, på garen, eller kjøpe inn fra region eller naboland til Norge. Det Argentina og Brasil definitivt ikke naboland. Så hvis dere kjøper økologisk kjøtt, så trenger vi ikke ekstra en label for bærekraftig kjøttproduksjon. Da ligger det allerede med i det sertifikatet som du bare får når du fôrer dyrene dine 100% økologisk fôr. Du kan bruke mer penger på kjøtt, du kan få en annen kvalitet hvis du kjøper økologisk. Det bare som et alternativ. Alle bønder driver ulikt, selv om de leverer til samme samvirke. Men noen fra mer honnør, andre fra mindre honnør får dette. Nå har folk begynt å kalle det grass-fed, men det ikke noe som på en måte kontrolleres på samme måte som andre label. Og derfor det ofte ikke så like synlig. Så derfor etterspør hos din lokale kjøttprodusent eller kjøp økologisk, da har du i hvert fall en garanti. Takk skal du ha. Det noen av dere som vil kommentere kort dette, Irene? Ja, bare kort på økologisk. Altså, absolutt, det en viktig forbrukertrend også, økologiske matvarer. Og det må man høre litt sånn frem og tilbake. Ja, nei, det går jo ikke så fort i Norge, ikke sant? Og regjeringen har jo også fjernet det politiske målet om hvor stor andel av norsk matproduksjon som skal være økologisk. Men det som litt spesielt i Norge, tror jeg, da, at veldig mange av gårdene våre og driften vår er så, altså det er så småskala produksjon at man kan snakke om en økologisering av det tradisjonelle landbruket. Vi har ikke industrilandbruk i den liksom, storskala produksjonen som andre land har. Så derfor så tenker jeg at ja, økologisk merking er veldig interessant, men jeg tror nok at jeg også ville ønsket som forbruker, og ikke minst som med min rolle som sjefredaktør i Nasjonen, ville ønske at jeg faktisk fikk vite litt mer. Jeg er ikke bråsikker på at økologisk produsert mat i Brasil har bedre bærekraftsfotavtrykk enn økologisert produsert mat i Norge. Så jeg tror rett og slett at vi må vite mer om veldig mange produksjoner i mange ulike land. Dette får du skrive mer om, Anders, og sjekke senere. Men nå skal Botil få svare, så skal du kommentere etterpå, var det sånn?
Botil, hva tenker du om innspill om økologiske varer? Ja, jeg er egentlig mindre og mindre opptatt av hva barnet heter, så lenge det er produsert så naturnært som mulig. Sånn at jeg tror at, for det første så har jo, som Hedstein sa her, så norsk mat er veldig rene, er produsert langt nærmere økologiske prinsipp enn det mye annen mat er. Det er en god ting. Og så skal ikke det allikevel være en sovepude, men jeg tror at det fremover nå, så vil vi kanskje begynne å se konturene av en debatt som går på kriterier for økologisk. Altså de kriteriene vi har for økologisk i dag, er de egentlig strenge nok? Hvorfor pløyer økologisk landbruk dels svært mye mer enn andre typer landbruk? Og at i det hele tatt vi kanskje, for de som er interessert i det, og i hvert fall kan begynne å nærme seg et mer naturnært landbruk i enda større grad, altså hvor du tar inn faktorer som biomangfold og omsyn for omgivelsene dine og så videre. Så personlig så jeg var veldig opptatt av det økologiske, jeg er ikke det i like stor grad samstundes, men da tenker jeg på selve merkeordningen. Og så er det jo en annen debatt, unnskyld, at mitt fylke Rogaland er jo helt på jumbo-plass i økologisk landbruk, og det er et paradoks gitt at vi produserer såpass mye. Så der tror jeg at markedskreftene eventuelt vil styre, altså at vi vil se at det må være etterspørsel drevet. Vi avslutter det med økologisk landbruk. Takk skal du ha for at du kom opp. Skulle du ha en kommentar til det, Anders, du også, eller den må bli kort? Ja, den er litt bredere enn det, for jeg tror at det som er stikkord her er jo transparens. Ikke sant? At vi vet alt om verdikjedene bakover, enten det er lokalt eller internasjonalt produksjon vi snakker om, da. Og at det herlige internettet gjør det mulig å følge et produkt tilbake til start og vite mye mer om det. For altså, ta avokadoen fra Peru, ikke sant? Hvordan er det den egentlig blir lagd? Jo, det kan vi helt fint vite. Og så kan det skilles mellom godt og dårlig, enten det er kaldest ene eller det andre. Det er poenget. Så er det kort til politikk, for Ola snakket i sted om politikk. Jeg spurte, hvis dere var landbruksminister for en dag og skulle gjøre noe med dette temaet, hvor ville dere ha begynt for å gjøre norsk landbruk mer klimavennlig og for å få mer kunnskap ut i befolkningen? Ja, det vil jo i og for seg på mange måter være en drømmeposisjon og en litt utsatt posisjon. Jeg tror vi må begynne, ja det er mange plasser å begynne, men soya-debatten for eksempel kunne være en plass å begynne i hvert fall. Det er en debatt som vi ser anslag til hele tiden, tok veldig stort opp her i rapporten deres, men jeg har aldri sett at den debatten har måttet tog helt ut i mediene generelt sett. Det er store, store interesser på spill her, både de som lager kraftfôr og de som dyrker norsk korn, for eksempel. Jeg tør ikke være konkret i det, men jeg ville nok begynt i den enden. Og så tror jeg, sånn som rapporten dere sier, at hva gjelder energibruken, det kommer til å løse seg selv. Altså at maskineri i landbruket går over på biodiesel og andre drivstoff eller en bensin. Kostpolitikken til deg? Jeg skulle gjerne vært landbruksminister en dag, ja, men en dag er jo alt for lite. Men nei, altså jeg mener det samme som jeg har sagt om Solberg-regjeringen veldig lenge, at jeg skulle ønske at Høyre fant tilbake til det gamle konservative ordspråket, ja, det er mulig var Burke som sa, forandre for å bevare. Og det synes jeg er veldig godt sagt, og det skulle jeg ønske de styrte litt mer etter. For vi har gode virkemidler i norsk landbrukspolitikk i dag. Mange av de virkemidlene blir nå avviklet. For eksempel så har vi et ord som nesten bare folk som følger landbruket tett vet hva er, men som jeg mener er viktig og interessant for folk flest, nemlig kanaliseringspolitikk. Det er utrolig tungt ord, men det betyr at vi dyrker og produserer den maten som er egnet på den delen av landet der det er egnet. Ikke sant? At vi har husdyr som gnager seg ned i fjellregionene, at vi dyrker grønnsaker og korn der landet er mest egnet. Dette er ekstremt dyrt. Nei, det er nettopp det det ikke er. Det som er dyrt og helt uhensiktsmessig er jo at vi nå har sauer gående og beite på den beste jorda til å dyrke kål eller andre grønnsaker. Fordi at denne regjeringen har tatt ned virkemiddelbruken knyttet til kanaliseringspolitikken, og fordi de også har økt investeringstilskuddene, for eksempel til bygging av sauefjøs, til tross for at det er overproduksjon i markedet. Så vi må bruke de politiske virkemidlene vi har, det har vi full mulighet til. Og da kan vi, og det er jo også en ekstra utfordring, fordi at kålhuer og kålhoder trives på samme jord.
Du og jeg og grønnsakene vil bo samme sted. Og det fordi det billigst å bygge der, det billigst å legge veien der, det billigst å legge skolen der, alt mulig sånn. Så presset på norsk matjord veldig, veldig stor. Hvis vi skal opprettholde og nå målet om økt norsk matproduksjon på norske ressurser, så må vi begynne å verdsette de 3% av areal vi har, som faktisk er mulig å bruke til å produsere mat. Dette, da kan ikke Kea bygge der. Ja, da skal vi kort over til deg. Du nevnte dette med VGs matbørs. Det er dette med billig mat hele tiden kommer opp. Hvordan tenker, ser du det i sammenheng med ditt budskap om at man må spise sunnere? Ja, det jo... Mot ditten litt inntil. Bare litt. Der. Hallo? Ja. Pris styrer etterspørsel i stor grad. Sånn at, og den maten som er nedprisa er i stor grad den mindre sunne maten. Det er ikke så ofte at det er store pristilbud på frukt og grønnsaker og grove kornprodukt. Det er kjøtt. Det er usunn junkfood-produkt som er på billig salg. Så det er jo ikke hensiktsmessig da, og det er mat, altså jeg er helt enig at norske, vi må utnytte jorda, norske matjorda bedre, vi må fremme produksjon av sunn mat, og den, den må selges sånn at bønderen får bra fortjeneste på det. Så hele matsystemet må egentlig endres, og jeg mener at da må man jo bare fortsette, for du spurte meg hva jeg ville gjort hvis jeg skulle være landbruksminister for en dag. Vil du spørre om det? Ja, jeg gjerne spørre. For jeg mener at man må sette seg tydelige mål for hva, hvor vil man med norsk forbruk. Vil man at folk skal fortsette å øke inntak av kjøtt? At de skal fortsette å øke inntak av sukker? Eller vil man at de skal snu inntak i en sunnere retning, og da må det gå på bekostning av produksjon. Produksjonen må endres, matvareindustrien må ta sitt ansvar, og myndighetene må bidra til å dreie forbruket i en sunnere retning. Så alt henger sammen med alt. Så dette er jo en fin begynnelse å ha et sånt seminar. Ja, det er en kommentar fra salen. Den må bli altså så kort at du kan nesten ikke tro det. Vi klarer det da, men... Nei, det var det jeg var litt bekymret for. Ja. Terje Aarsson, det er en veldig, veldig, veldig spennende, veldig viktig diskusjon, og som Bartne sa innledningsvis, så gjentok alt henger sammen alt. Men det var kun du som nevnte biologisk mangfold innledningsvis ut av innledningene. Og det er kanskje i forhold til klimasammenhengen, det å bevare biologisk mangfold er ekstremt viktig. Altså uten vi klarer det, så er det ikke vits å redde klima heller. Men for å bryte en del av disse tingene ned til noe lokalt, da, og hun som er dette med matreddere da, det er jo en viktig del av dette, men vi trenger også jordreddere, som du var inne på da. Hvis ikke vi klarer å bevare på en måte den dyrkamarken og det jordbrukssalen vi har, så har vi et kjempestort problem. Dette handler både om lokalprodusert mat, det handler om etikk, det handler om klimagassavtrykk og det meste da. Og vi har midt oppe i den diskusjonen om kommuneplans arealdel i Bergen da. Og der er det akkurat det, det er et enormt press på dyrkamark. Og det er veldig tragisk, for vi kan bli en grønn by. Vi kan bli en by som har en mye større grad ut av lokalprodusert mat hvis vi klarer å redde siste restene og stimulere det bynære landbruket. Og en annen ting oppi dette her som ikke er nevnt, at det går jo også på landbruksproduksjonen, det går på andre ting når det gjelder arealbruken. Og det er eksempelvis myr. Altså lekkasjen fra myr er 2-4 millioner tonn CO2 i året. Det er klart at nå fyller vi ned på en måte å bruke det som... Ja, altså vi fyller ned byggeavfallet i jord og i myrarealet i Bergen og disse tingene. Så det er jo hele måten kan vi se på arealbruken vår, hvordan vi bygger byen og sånt, som vi må se på i denne sammenhengen også går på matproduksjon. Det er så mye at det er vanskelig. Men myr kunne man ha snakket om i 2 timer, det får bli en annen gang. Nå skal du få siste ordet, men jeg skal si takk først. Og først vil jeg si, hadde ikke sånne som Norsk Klimastiftelse kunne gå til type GC Riverfonds, og få støtte til å lage denne type rapporter, så kunne vi simpelthen ikke ha gitt ut denne type rapporter. Så det at det finnes folk som er interessert i å bidra til dette her, det er vi rett og slett veldig takknemlige for. Også takknemlige for at Kavlifondet gir oss støtte hver gang til å kunne ha de frokostene her. Så takk til dere som støtter opp rundt dette arbeidet. Denne rapporten som er finansiert av Riverfondene, den vil vi gjerne hjelpe til å spre. Siste rapport som du ga ut, Anders, den 2-grader-rapporten rett før jul, den har vi nå nesten spredt i 40 000 eksemplarer til skolene.
takket være gode bidragsytere der også. Så nå tror jeg ikke vi klarer å spre denne rapporten til 40 000 med en gang, men hjelp oss med å få den ut i sosiale medier. Send den til folk som kan bruke den, til medier, hvor som helst. Vi skal gjøre vårt og få den ut så vi kan drøfte, og også få tilbakemelding på hva man må diskutere mer av. Nasjonen har 79 000 lesere, plass til veldig mange flere, så det er bare å komme. Meow! Her kommer reklamen, så er det Energi og klima som er vårt nettsted. Der kan dere bli abonnenter gratis, få en nyhetsmail en gang i uka, og følge med på denne diskusjonen der, som helt sikkert kommer til å være med om. Så da kan vi si det sånn, takk for at dere kom. Takk for innlederne som kommer og heia for å være med her i Bergen. Og så vel møtt neste gang, og hiver dere på å være med i diskusjonene på energi og klima. Så er det Botil som får siste ord her nå. Nei, det var bare et spørsmål om å bli selveste ministeren for en dag kom litt bardus på. Og det jeg tenker er at vi har et mål om å ikke bygge ned mer enn 4000 dekar per år innen 2020 med matjord i Norge. Hadde jeg vært landbruksminister, så tror jeg skulle prøve å innføre en nullvisjon. Og en annen ting som også en oppfordring til Klimastiftelsen er å se enda mer på dette med mulige karbonlagring i jord, som en jordbruk og landbruk sin metode og svar på en del av klimaproblematikken i hvert fall. Der er det gode ting i gang, men det kan skje på langt større skala, altså å pløye, eller i hvert fall få karbonet ned i jorda. Så en nullvisjon i hvert fall, det ville landbruksminister Nordsletten sett pris på. Og det står det mer om i rapporten, og det kommer en litt lengre artikkel også om det på energi og klima i løpet av få dager. Så følg med. Og så var det dette med matsvinn. Det kan vi ikke ha noen ting av her i dag, så alle får lov til å hente seg av sitt smørbrød før de går igjen. Tusen takk.